Hei, og takk for at dere har invitert meg til å sende en hilsen til dere som lærere på Åfjord videregående skole. Dere gjør en kjempeviktig jobb hver eneste dag med hvert eneste ungdom som kommer til skolen og som ønsker å lære noe, og som samtidig selvfølgelig vil trives på skolen. Det er mye snakk om frafall i videregående skole for tida, og særlig fra yrkesfag er det alt for mange som slutter før de er ferdig og har fått papiret på at de har en utdanning. Dette er ikke bra for de som faller fra, selvfølgelig, men det er heller ikke bra for samfunnet vårt, så det må vi jobbe med. Mange snakker om at det er for mye teori, det kan hende det er noe i det. Men jeg tror vi må jobbe mot å få mer praktisk teori. At det knyttes mer opp mot den praktiske virkeligheten som de møter etter en skolegang, enn at vi kutter teorien. For teori, det vil arbeidslivet at ungdommene skal ha med seg, og de vil ha ungdommer som har vært mest mulig på skolen og hatt minst mulig fravær. Så må dere legge til rette for samarbeid med arbeidslivet, sånn at det blir mer spennende for elevene, og for at vi skal få til på plass mer lærlingeplasser. Det er veldig lite motiverende å gå på skolen, på yrkesfag, og så ikke få lærlingeplass til slutt. Det er en av grunnene til at mange faller fra. Og så ønsker jeg dere lykke til med en av de viktigste jobbene som er i Norge.